Litt tynnere Espen enn vi vant til å se han. Ja, det var det. Han har ikke begynt meg I dag, men... Det var jo bra to på mandagen, og da det var det 35 kilo med, så... 30 kilo, ja. 35. 35. Det var 137 da jeg begynte. Det var 102 blank på mandagsmorgen, så... Det satser du på minus, Sønder, eller? Minus, ja. Ja. Så når vannet... Kutte vannet, så håper jeg jeg kommer sikkert å veie kanskje på 98 eller noe sånt. Ja. Det som målet, og da blir det jo en 40 kilo ned, da, totalt sett. Ja, det rått, da. Hvor lang tid har du brukt på det? 16 uker, ja. Det ikke dårlig jobb, altså. Nei, jeg har jobbet steiner fra dag 1. Vart verre enn du trodde? Mye verre. Psykisk har det vært helt jævlig. Spesielt de siste tre ukene, kanskje. Og de ukene som har vært nå, siste min, nå begynner jeg nå I dag, så begynner jeg å bli helt jævlig. Jeg har ikke lyst til noe, jeg har ikke lyst til å komme og se, jeg har lyst til å spise, jeg har lyst. Bare lyst til å bli ferdig med det. Ferdig med det. Men det er jo lørdagen, eller det er jo morgenen, og så... Jeg har gått på scenen på lørdagen og fullført, og så... Jeg heldig å få ett måltid etter lørdagen, så den hjelper meg litt grann på starten neste uke, og så det samme helvetsuka igjen, og til NM, og så det over. Hvis det ikke blir nordisk, da? Nei, det kommer til å si nei til uansett. Uansett hvor bra jeg blir, så gidder jeg gjøre det. Motivasjonen min I utgangspunktet var bare å gjøre Trondheim egentlig, og så bli ferdig med det. Og ja. Trondheim var ferdig, men når NM, jeg fikk begynt at NM var helgen etterpå, liksom, så... Ja, shit, så vi kjører I uke til. Ja, ikke sant. Men etter NM så stopper jeg da. Da det tilbake litt spising og få litt trykk I kroppen igjen. Ja. Blir det opp til 137 igjen, eller? Nei, det blir det ikke. Nei. Du trives bedre nå, I litt ja, bedre form. Ja, jeg gjør det. Jeg kjente meg på jeg gikk da, på vei nedover, så kjente jeg alt. Det var 110-15 kilo, da var komfortsonen min. Da var jeg ikke for stor og ikke for liten. Da var jeg som passet, vet du. Så det var den vekten jeg kjente å gå opp til. Så jeg har ordnet et opplegg som jeg begynner med mamma etter NM og allerede, liksom som jeg begynner rolig og spiser den dieten jeg synes for seg at tunga blir, og jeg venter til justere utenfor det. Jeg kjenner at jeg må ha noe opplegg nå, men jeg har så store cravings og fantaserer om så mye mat nå, at hvis ikke jeg har noe opplegg, så føler jeg at jeg kommer til å eksplodere og dø med rett og spise på en hjel. Har du hatt noen spisedager underveis? To dager, ja. To dager på 16 uker. Ja. Det var på utviklingslaget mitt og på bryllupet mitt, og gifta meg opp I alt det der. Ja. Stemmer det. Så utviklingslaget mitt, så fikk jeg en dag der jeg fikk spise hva jeg ville, og så var det bryllupet mitt, fikk jeg spise det jeg ville. Så utenfra det, så hadde jeg nødvendig spist noe, og gjør diet hele tiden. Fy faen. Kutting hele tiden. Så. Hvem som har styrt opplegget ditt? Denne Paul Rusten som har styrt opplegget. Det riktig. Han som har vært med I starten, når jeg var I godt humør, så hadde han vært trent, sånn som jeg var. Jeg har ikke vært med så mye på slutten. Nei, jeg har vært så mye innholdt. Jeg har vært mye alene. Nei, jeg har vært med trent, og han har ikke kjørt matopplegget hele tiden. Jeg hadde sjekk hver fredag, liksom, og justert maten, og justert mye mat. Jeg trodde ikke jeg lugget på samme mat lenger inn enn 2-3 uker før det var justert. Sånn, så Jeg hele tiden har gått rolig, nedover. Jeg har hatt så mye vekt over, så jeg måtte bare kjøre steinhardt. Ja. Kjørte mye cardio, eller? Ja, jeg begynte med en gang, jeg, med minne med... Jeg tror jeg begynte med 40 minutter om dagen, da begynte jeg, tror jeg. Morgentur, da, eller? Morgen og ettertrening, da. Og nå på slutten der, så var jeg oppe I litt over 2 timer om dagen. Å, fy fader! Nå var det en time på morgenen og en liten time på, etter treningen, så ja, det har vært farlig. Du lei mølla. Ja, og siste tur morgensturen var på søndagen, og siste morgensturen på en time. Liksom, jeg var glad når jeg fikk beskjed om at jeg slapp av kardio I uka. Ja, det skjønner jeg. Morgensturen greit faktisk, men den turen etter trening på kvelden, etter å ha vært en hel dag på jobb og familie og trent også,
nå skal jeg gå en time, liksom. Den steinhard. Jeg hater det, virkelig. Så det veldig glad på at jeg slipper å gjøre det. Jeg blir oppi at jeg ikke spiser noe, nesten ikke mat. Liksom. Fått sove på netten, eller? Og så med søvnen nå på slutten? Jeg var bedre før enn jeg var siste uka. Ja. Og nå da jeg har med vannlodning av uka her, sånn, så har jeg vært opp på natta og pisset sikkert en 5-6 gang hele tiden. Det er jævla irriterende for min pissing av hele tiden. Ja, det blir gære. Så det har vært litt dårlig søvn nå, det hjelper ikke på humøret dere da. Men det er nå bare sånn det da. Det liksom, jeg prøver å tenke på liksom, det er bare noen dager, det er 5-6 dager liksom, skikkelig helvete liksom. Surf gjennom det, for det er tungtreninga jeg er ferdig, det er bare å pumpe, det er sånn som i dag, da, siste pumpeøkt i hele kroppen, liksom en pumpeøkt, bare surf det gjennom, liksom, og bare holde ut, liksom, prøve å holde humøret, ikke klikke på alt sammen, som jeg har en tendens til å gjøre i det siste. Hvordan har styrken hatt seg? Du har gått ned mye styrke. Jeg vil sikkert slå av 100 kilo på alle baseløftet jeg har gjort, tenker jeg. Så tipper jeg maks god for noe, en 240-50 i mark, og sikkert samme i bøy, og 70-80 kanskje maks i bank, 70 kanskje i bank, 170, så føler du noe på det, er det demotiverende? Jo, det som har vært ekstra utfordringer for min del av mentalitet, og en ting å omstille seg på at du skal trene deg mindre. Jeg skal alltid trene meg for å bli større, men nå skal jeg trene meg mindre, for sånn at jeg hver trening, hver uke som går, så blir jeg svakere og svakere og svakere og svakere. Det er sånn tvert imot hva det har vært tidligere. Det er sånn helt stikk motsatt av hva jeg er vant til og opplært til. At det hadde gjort det her, den større mentale utfordringen for min. Så jeg begynte å slite sånn mentalt. Etter to uker så begynte jeg å bli deprimert. Forhjem og svakere og svakere hele tiden. Så det kom som en pluss liksom, på alt det vanlige diet-mentale sliter som var lenge å ha. Så, men har det holdt ut. Har ikke sprukket det eneste gang. Jeg tror jeg har 5 pastiller med sukkerfri lakrol på samvittigheten som ikke står på planen, liksom, som jeg har spist. Ellers så er jeg før planen. Det er ikke dårlig gjort å stramme med, altså. Nei, maskin, skulle du si det. Før lar det enkelt, sånn sett, hvis ikke jeg skal gjøre, så gjør jeg det. Jeg gjør ikke mindre, jeg gjør ikke mer, liksom, jeg gjør akkurat det som kan skje. Er du ferdig med strongman-biten nå? Eller kommer du gjennom comeback det, tror du? Skal en etter NM, så begynner jeg å trene litt sånn lett styrke med baseøvelser, i hvert fall løde, og så går tur. Men Roy Holte bruker å ha en sånn styrkeløpskonkurranse, sånn råkonkurranse, helgen før jul, hvert år. Som jeg tenkte jeg skulle være med på, og sjekke hvor sterk jeg kan være med på 110 kilo, eller et eller annet, da. Så får jeg se hvor artig eller hvor sulten kommer tilbake, si sånn, for nå er jeg helt død. Jeg har ikke lyst til noe. Men så har jeg bestemt meg liksom, at trener jeg også greier for til jul. Så tar jeg en 100% avgjørelse til jul liksom, om å bli strongman eller ikke. Hvis ikke blir strongman, så blir det kanskje mest sannsynlig at jeg prøver her en gang til, men da bare gå ned fra 110 til 110 til 100, liksom. Gjør det mye lettere. Eller så er det bare en sånn å bare holde seg på 110, være vanlig på kranser, og bare kose seg og være ferdig, liksom. Være dommer i noen sommerkranser, og hjelpe andre unge guttene på gymmet her som trener og sånne ting. Alt det der blir gjort til jul, for det kan jeg ikke. Ta meg av og sånn, for nå vet jeg ikke det er bra. Så jeg kan ikke ta meg av og sånn, jeg må vente til jul da jeg har fått det med avstand og alt mer normalt. Vi får se. Det er jævlig spennende å se deg på scenen i hvert fall. Har du hatt mye posering, eller? Jeg trener faktisk hver fredag, har vi gjort. Vi tar poseringstrening her på Kaliber hver fredag. Så jeg har faktisk trenet en del på standardposeringene jeg har gjort. Føler at de sitter bra? Ja, jeg føler at de sitter noe i det. Så det er greit. Jeg har ikke laget noen fire friprogram, da. Det er noe vi håper på finalen. Jeg tror ikke jeg kommer til uansett. Så du har ikke laget noen friprogram? Nei, jeg har ikke gjort det. Det er noe vi håper på. Så hvis jeg over all formodning som kom til finalen, så må jeg bare satt på en Åge-låt og bare kjøre på show, liksom. Men jeg tror ikke jeg kommer til finale her i Trondheim. Det er iranere, dansker, polakker, svensker, og Tomasen gjør comeback.
Och ja, du får kört där den klassen. Ja, Pascal, det är det bästa norska det är ju här, alltså det är ju nästan som när jag kom till finalen I helga här liksom så bör de skämma som andra nästan de har tränat för det där I många år men så har jag gjort det I sista uka liksom. Så det var så jag lagt någon energi I fyrgång men Anna, men vi får nog så motstånd på norskan på helga då, så får vi se om Det kanskje for det på enda, men det det neste vei, så da må jeg gjøre noe enkelt fyrgram øving de siste uka. Det liksom ikke... I hodet mitt så har det alltid vært bare å gjennomføre det, gå på scenen og gjennomføre det. Det har ikke vært noe å gjennomføre det, dritbra eller... Det bare å erfaringen, bare å få på seg trusa og tegne og fjerne hårene, liksom, og bare gjennomføre det. Liksom. Jeg har ikke lagt på det livet mitt ned I show og sånne ting som det også trengs da, selvfølgelig bra, men det har vært på meg som har vært mer nok å bare klare dieten eller annet. Så jeg har ikke orsket og... Jeg kjenner deg godt. Det gjort. Det litt av en jobb du har gjort da. Ja, jeg litt stolt av meg selv faktisk. Jeg tror ikke jeg kom til å bli... Jeg visste at jeg kom til liksom, å klare å gå ned og gjøre det liksom. Men jeg trodde ikke jeg kom til å bli så god form som det skjer ut som jeg begynner å bli, da. Så det jeg veldig stolt over, så jeg håper bare virkelig at jeg har fått treffe noe på I morgen og lørdag, liksom, med oppkarvinga og vannet og slippe bra og alt det der, sånn at jeg står på scenen på lørdagen, lørdagsformagen, med den beste utgaven jeg kan bli på de seneste ukene jeg hadde rådighet, liksom. Det håper jeg virkelig at jeg gjør, så... Det blir jævla spennende. Det spennende på meg, og Paul spennende, og det alt sånt. Det spennende egentlig om vi treffer, fordi ingen som vet hva sånne ting fungerer på meg, har gjort det før, liksom. Om jeg spiser for mye karv, for lite karv, skulle kanskje spise en burger på junkload, altså det ingen som vet, liksom. Så vi kjører bare en safe metode nå på lørdagen, og håper at det ordner seg, og så kan vi satse litt mer på enda, kanskje herlig etterpå, prøve noe annet som kanskje fungerer bedre, for så. Spennende blir det valgt sitt. Masse lykke til. Takk for det. Se der, ja. Jeg ser en dobbelt biceps også. Se der, ja. Vannet forsvinner. Se, jeg striper I ræva og greier. Å, ja, det jo. Ja, det blir... Hvis noen hadde sagt det for deg for ett år siden at du skulle ha striper I ræva, hadde du trodd på det da? Ikke faen, men det. Men, da har vi en sted, da. Ja, jeg hadde spillet på hva som skjer, men... Nå vannet jeg slipper noe, da jeg hadde spillet på. Du har gjort en jævlig god jobb I hvert fall, det skal du ha. Fy fader. Ja, altså for min egen del, helt personlig, så har jeg vunnet... Ja, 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 er du gæren. Uanfallet. Ja. Jeg klarte det som mange ikke trodde jeg skulle klare, liksom. Ja. Så... Jeg har klart det jeg skal gjøre, jeg. Jeg håper selvfølgelig at det bare... Det det eneste jeg ringer for nå, det bare bomme på... Forbygging og slike ting, så ikke blir så bra som jeg kan bli, da. Men det... Vi får jo bare ta når det kommer. Bra jobbet. Takk for det.